Nå er vi vågen da, og det er fint her. Så skal han Ole gjøre en kul ting etterpå. Ja, det var du. Han kjør det. Det går bra at det er ikke, når vi kommer an da. Ja. I dag er... Det er 25. februar i dag, 2008. 25. februar, ja. Det er, veldig kaldt i vannet, tror jeg. Ja, jeg tror det var det, men du hadde jo ikke, ja. Ja, så... Ja. Da har vi en Ole her, og han skal gå utover her sånn. Altså kan han ha dette ute, ja. Vi vet ikke om han har dette ute, men vi får se. Er du klar, Ole? Ja. Det er jo artig. Da vil vi begynne å gå. Det er som sagt februar, og det er iskaldt i vannet. Det som pleier å skje er at denne stangen her, den synker. Så... Gå da! Oh, nei! Helvete, hva som skjer? Gå da! Nei! Hva som zoomer jeg? Der da! Du må gå lenger ut. Du setter meg det ikke. Nei! Helvete! Kom deg ut da! Ole! Nei! Helvete! Jo, men kom deg ut i! Slapp tak! Kom deg ut i da! Kom ut i vannet! Stup! Stup ut i! Fort deg! Ble det bare kaldt her da? Ja. Ja. Ok, da snakkes vi i... Ja. Smile even just for a while.